et country rock band. Nei, det kanskje ikke. Jeg skal selv få lov å sette lista for hva de skal spille. Instrumental låter, stort sett hele veien, tror jeg. Ja, sier jeg. En god applaus, Fugl! Thank you.
Jeg er jo ikke herifra. Jeg ble fløget inn med en sånn her stor jumbojet. Så kom over... Nei, det er faktisk det. Jeg er fra Helgeland, fra Morsjøen, Reifjord, for de som er lokalkjent. Tatt hele turen opp og hit og tenkte jeg skulle komme til en sånn her bygd. Jeg må fortelle dere noe om Båtsfjord, som jeg vet ikke om dere vet det. Men det er jo ganske lite bygd. Men folkene er ganske store. Nei, ikke i størrelse, så er det noe sånt. Men i hjerte og musikalitet. Jeg må bare få lov å benytte anledningen til å få skryt helt sinnssykt av det her som skjer her nå, i kveld. For det er faktisk helt sykt. Og ja, jeg tror ikke vi finner det her i... Ikke i Trondheim. Nei, det vet du ikke. Jeg har ikke vært så mye i Trondheim. Men jeg liker å si det. Og veldig imponert over bandene og kulturskoler her oppe. Jeg synes vi skal gjøre en stor kraft til det. Jeg kan bare skrive under på det. Både for min og Alf sin del, så er det faktisk første gang vi begge to er i Båtsfjord. Og vi har egentlig... Ja, vi har vært her siden onsdag, torsdag. Vi har stort sett blitt helt sånn blown away av det som man faktisk får til her. Både den festivalen og oppmøte på konserter og i det hele tatt. Og ikke minst det de får til med kulturskolen og... Ja, nei... Vi tar en skål! Ja, vi tar en skål! Skål! Ja, nå skal vi spille litt mer etter det. Vi skal nå gå videre til en ny kreasjon som vi har sauset ihop. Den heter... Bjarne! Nei, den heter faktisk Spurven. Spurven er en type fugger som de fleste av dere kanskje vet. Og det vet vi også, fordi at vi er veldig opptatt av fugler. Det er derfor vi heter Fugger. Ja, ok, vi heter i hvert fall Fugger. Vi er ikke så opptatt av fugler. Men her kommer låta Spurven. Thank you.
sagan om spurven, som en gång i tiden faktiskt heter Bjarne. Jag har krånglat ganska mycket om det. Nu ska vi spela en sång som heter Skyfri himmel. Och den handlar om en himmel utan någon skya. Kan vi säga här? Det går lite sånt som det här. Thank you.
tusen takk for det. Det var skyfri himmel. Vi får det veldig stille. Som dere kanskje har lagt merke til, så synger vi ikke. Vi spiller instrumentalmusikk. Det gjør det vanskelig av og til å vite hva vi skal kalle de låtene våre. Men akkurat den neste låten vi skal spille nå, den var det egentlig aldri så mye tvil om hva vi skulle kalle det. Neste låten? Ja. Den lagde vi, og så bestemte vi at den må bare hete Slåsskamp i Andedammen. Og det ble den helt annet. Denne handler altså om... Det handler om en slåsskamp. Ja. I Andedammen. Ja. Mellom noen ender. Ja, antageligvis. Mest sannsynlig til å ende.
hjertelig takk. Det var altså slåsskamp I andre leven. Så som sagt, liten tvil om hva den skulle kalles. Litt mer tvil om neste låt. Det skal roe litt ned. Og så skal vi spille en låt som vi faktisk skal skifte navn på for anledningen. Det skal vi gjøre? Nei, det skal vi ikke. Men vi skal... Det var bare kanskje... Vi har liksom ikke noen tekst, så vi kan egentlig skifte navn på vi kan kalle det hva vi vil. Men... Så, vi skal ta og dedikere denne låten her til noen I salen, som heter Rune Eriksen. Ja! Og låten heter Dr. Albatross, men også senere kjent som Dr. Eriksen. Jeg sa jo vi skulle skifte navn på det. Yes! Her kommer Dr. Eriksen. Thank you.
det var doktor Eriksen. Veldig fin. Jeg likte den titelen. Det er nesten like godt som doktor Albert også. Nå skal vi fortelle dere litt om hvordan vi fant hverandre og kjærligheten. Ja, det er jo en annen historie. Men hvordan vi startet band? Vi gikk på konservatoriet i dag i 2000 og... Jeg vet ikke. Hvor tid var det? Jeg tror ikke årstallet er så djævelsk. Men, ja. 1990. Ja. Så skulle vi spille, og så spilte vi, og så laget vi en sang. Og så bestemte vi oss for at neste dag skulle vi gjøre det samme. Og så neste dag skulle vi gjøre det samme. Og så ble det bare til at vi gjorde det nesten hver dag. Den første låten vi laget ever heter A Walk in the Park, og det er sinnssykt mer sarkastisk, ironisk veint, for det er langt ifra A Walk in the Park. Men den handler altså om en tur i parken.